Tusen takk for det, Åsmund, og hei til dere her og på hjemmekontor, eller kontorer digitalt i hvert fall. Først og fremst, tusen takk til SAMAK for at vi fikk muligheten til å jobbe med dette prosjektet. Det har vært veldig spennende å skrive dette notatet. Og hva er det da vi har gjort? Det er selvfølgelig alt for tidlig nå å si noen ting om hvordan Norden har klart seg gjennom korona, eller noe sikkert om hva som skjer etterpå. Vi er i oppstarten av krisa. Vi ser nå at det er smitteoppblomstring i mange land. Vi vet ikke hvor mange som blir syke, hvor mange som kommer til å dø. Vi vet heller ikke hvor store ringvirkningene kommer til å bli av koronakrisa. Men det er likevel både viktig og mulig å peke på noen områder der landene våre kan komme til å stå overfor, både muligheter og utfordring i tida som kommer. Og ambisjonen i arbeidet vårt og dette notatet var å peke på noen områder vi mener det er viktige spørsmål å diskutere i årene, i månedene, det er ikke årene, i månedene som kommer. Og der det har vært relevant, har vi også sett bakover mot finanskrisa for å se på hva som eventuelt endret seg eller ikke endret seg i kjølvannet av det som er den siste store krisa som våre land sto overfor. For dette er jo slett ikke første gangen vi er i en krise her i Norden. Det har vært mange små og store kriser de siste tiårene. Og hvis vi ser i bakspeilet, har de nordiske landene med litt variasjoner klart seg bedre gjennom tidligere kriser enn mange andre land. Og den foreløpige konklusjonen i dette notatet her er at i denne krisa så har også modellen fungert konstruktivt så langt. Partene i arbeidslivet har samarbeidet med myndighetene om å utvikle krisehåndteringen, blant annet da å lage krisepakker. Og man har tatt i bruk modellens verktøy for å koordinere politikken. For i nordisk modellen så er det jo institusjoner og mekanismer for samarbeid og konflikthåndtering, og det er nyttig i krisesituasjoner. Det har vært nyttig før, det er nyttig nå. Og da vi for noen år siden avsluttet Nordmod-prosjektet, som også var et oppdrag fra SAMAK, så konkluderte vi jo med at nordisk modellen er sterk. Men vi pekte også på noen utfordringer. Stagnerende sysselsetting, økende ledighet og synkende organisasjonsgrader var noen av utfordringene. Og vi påpekte at en svekkelse av fagorganisasjonene og partssamarbeidet kunne ha uheldige konsekvenser, blant annet for modellens stabilitet, omstillingsevne, produktivitet og for fordelingen. Og det i en situasjon da landene står overfor en rekke ulike utfordringer, som eldrebølge, økende ulikhet, digitalisering, globalisering og klimakrise. Og denne krisen kan på den ene siden forsterke eksisterende problemer, på den andre siden kan den skape nye, og på den tredje siden så kan den skape et handlingsrom for endring. For modellen kan styrke seg gjennom krisa. De siste månedene så har vi sett styrken ved den økonomiske politikken, der det har vært handlingsrom i landene til å lage kraftfulle krisepakker. Vi har sett styrken ved det organiserte og regulerte arbeidslivet. Vi har sett styrken ved de komparativt sett omfattende velferdsstatene. Og de siste månedene har vi sett hvordan trepartssamarbeidet har levert og mobilisert under svært usikre betingelser. Dette er noe som styrker modellens legitimitet. Samtidig er det veldig viktig å understreke. Vi er tidlig i denne krisa. Krisa kan bli enda mer omfattende enn den i dag ser ut som, og vi kan ikke ane ringvirkningene foreløpig. Og modellen vil garantert bli satt på prøve i månedene som kommer. En ting er å bli enige om å bruke masse penger på akutte krisepakker. En annen ting er å bli enige om hvordan skal vi fase ut disse ekstra tiltakene, og hvordan skal da byrdene og godene fordeles, og hvordan skal vi forvalte de ressursene som kan komme til å bli knappere i årene som kommer. Et viktig moment for modellens legitimitet er at verdigrunnlaget ser ut til å være ganske støtt. Hvis vi ser på undersøkelser fra alle de nordiske landene, har ikke tilliten sunket under koronakrisa. Tvert imot så viser mange tillitsstudier at tilliten har økt, særlig i starten av pandemien. Så har det vært noe mer rusk i maskineriet nå i de siste månedene, men fremdeles så er tilliten høy til institusjonene i Norden. Og folk har vist en enorm solidaritet ved å følge smitteverntiltakene, stille opp for hverandre, og ved for eksempel å legge om produksjonen i virksomheter, slik at man nå kan produsere varer og tjenester som samfunnet har ekstra behov for i krisetiden. Det at det også er en uttalt bekymring om at krisa rammer befolkningen ulikt, det kan tyde på at likhetsidealet fremdeles står sterkt. Og denne oppslutningen om de sentrale verdiene i modellen, den er med på å underbygge modellens legitimitet. Og så er det selvfølgelig et spørsmål om krisa på lengre sikt,
kan endre verdien. Som vi viser i notatet, så var det ikke sånn at finanskrisen gjorde at verdigrundlaget endret seg når man ser på disse verdiene vi nå snakker om. Men verdiene er ikke hugget i stein. Verdigrundlaget kan både styrkes og svekkes. Hvis det svekkes, kan det medføre sosial uro, som igjen kan gi grobunn for, for ekstremisme. Det kom en rapport fra Politiets sikkerhetstjeneste i Norge her i, rett før sommeren, og de konkluderte jo med at en økende ledighet, særlig blant unge, var farlig. Det kunne gi økt risiko for ekstremisme og sosial uro. Hvordan utviklingen blir? Det avhenger blant annet av om folk opplever smitteverntiltakene og annen politikk som legitim. Vi ser jo i en del land nå at det er protester mot myndighetenes håndtering av koronakrisen. Det avhenger av om det blir store negative konsekvenser av krisen og smitteverntiltakene på individnivå, altså får vi det verre. Og det avhenger av om det blir en økning i ulikhet, for eksempel dersom byrdefordelingen blir ujevn når man skal fase ut tiltakene. Det å bevare grunnverdien i modellen er derfor like enkelt som det er vanskelig. Man må sørge for en rettferdig fordeling av gevinster og byrder i kjølvannet av krisen. Høy grad av yrkesdeltagelse er et av kjennetegnene ved de nordiske velferdsstatene, og den er særlig høy blant kvinner. Tidligere kriser har rammet de nordiske landene ulikt, og i ulik grad. 1990-tallskrisa rammet hardt Finland, Sverige og Norge, mens finanskrisa rammet Danmark, Island og Finland langt sterkere enn Norge. Dette avtegner seg i sysselsettingen i Norden, som vi her ser fra 1970-tallet og frem til 2018. I Danmark så var man først i 2016 på samme sysselsettingsnivå som før finanskrisen. Langtidsvirkningene var betydelige. Og nåværende krise har i alle fall på kort sikt slått hardere. Arbeidsledigheten i de nordiske landene har flere steder vært tosifrede, og vi vet ikke på hvilket nivå den vil bite seg fast. Kriser bidrar gjerne til å forsterke allerede pågående endringsprosesser, som for eksempel digitalisering. Og våren 2020 så ble mange nordiske arbeidstakere presset inn i en ny digital arbeidshverdag på rekordtid. Den digitale kompetansen i arbeidsstyrken har økt, og barrierene mot å ta i bruk ny teknologi har blitt redusert. Det er grunn til å tro at dette vil akselerere den pågående digitaliseringen ytterligere. Og koronakrisen aktualiserer en rekke spørsmål som Tone allerede har vært inne på. Det er for eksempel spørsmål som vil vi se en vedvarende arbeidsledighet over tid? Vil digitalisering gi flere eller færre jobber, og i hvilke deler av arbeidsmarkedet vil i så fall jobbene komme? Vil vi se flere i atypiske ansettelser, som for eksempel mer midlertidighet, eller kortere eller såkalt marginalisert deltid? Og vil det bli mer plattformarbeid, som jo skjøt fart etter finanskrisen? Det er kanskje det største spørsmålet er om vi vil se en tydeligere todeling, der majoriteten har gode, trygge lønns- og arbeidsvilkår, men der andelen i arbeidsmarkeds randzone vil øke. Tidligere kriser har vist oss at kriser rammer forskjellig. Den nåværende har i hvert fall i Norge særlig rammet arbeidstagere med lav utdanning og en innvandrerbakgrunn. Et viktig virkemiddel for å begrense de pågående endringenes effekter i arbeidsmarkedet vil være tilførsel av kompetanse. En viktig rolle for trepartssamarbeidet blir trolig å sikre at tilbud om nettopp kompetanse ikke blir ujevnt fordelt. Og under koronakrisen så synes trepartssamarbeidet å ha fungert særlig på dette feltet. Kompetanse ble tidlig et tema i trepartssamarbeidet i både Norge og Danmark. Men så vet vi også at det lokale samarbeidet på virksomhetsnivå vil være viktig for utviklingen fremover. Blant annet fordi at kompetanseutviklingen foregår, hvertfall mye av det, nettopp på virksomhetsnivå.
Og i Norge så viser pågående forskning at også partssamarbeidet lokalt har fungert godt mange steder under krisa. Det har vært stor dugnadsånd, som jo også lover godt for et grønt skifte. Men hvis innskrenkninger, oppsigelser og konkursene kommer, og hvis det blir tøffere krav til effektivisering og til lønnsmoderasjon, så vil det skape slitasje mellom partene også lokalt. Og så har vi da et stort eksperiment, nemlig hjemmekontoreksperimentet som foregår i deler av arbeidslivet vårt. Våren 2020 fikk mange av oss et krasjkurs i bruk av digitale plattformer, og de som kan jobbe hjemmefra oppfordres fortsatt til å gjøre det. Og trolig vil bruk av hjemmekontor fortsette også etter krisa. Vi vet ikke hvordan dette vil påvirke forhold som for eksempel innovasjonsevne, ei heller kollektivet og arbeidsmiljøet på arbeidsplassen. Vi vet også lite, eller i hvert fall betraktelig mindre, om den uorganiserte delen av arbeidslivet i Norden. Det vi vet er at den delen øker, noe som figuren her viser, i alle land bortsett fra i Finland. På Island. Men så vet vi også at kriser kan føre til at arbeidstagere organiserer seg, og det har blitt rapportert om mange innmeldelser våren 2020. Men vi vet ikke hvordan dette vil påvirke organisasjonsgraden på sikt. Og det er flere faktorer som her vil spille inn. Og som vil påvirke det vi kan kalle fagbevegelsens forhandlingsmakt. Det er jo da noen utfordringer som vi allerede har vært inne på. Høy ledighet over tid vil kunne svekke sysselsettingen, altså grunnlaget for organisering. Digitaliseringen vil da også føre til kanskje en vekst i områder der hvor fagbevegelsen i dag står svakere enn i for eksempel den tradisjonelle industrien. Og så er jo da spørsmålet om vi vil se at arbeidsgivere i større grad tilbyr arbeidstakerne ikke faste hele stillinger, men mer i form av midlertidighet. Fagbevegelsens forhandlingsmakt vil her spille en nøkkelrolle og vil være påvirket av mange faktorer, men blant annet at man klarer å beholde de som er arbeidsledige og permitterte i sin medlemsmasse, at man klarer å organisere nye typer arbeidstakere, at partene ser verdien i at avtaledekningen ikke synker nevneverdig, og at trepartssamarbeidet fortsatt framstår som relevant. Så noen ord om velferdspilaren i modellen, for vi har jo sett under krisen at folk har vært fornøyde med tjenestene de har fått, helsetjenestene har levert, og det har vært mye klapping fra balkongene. Men så har det vært kommet mye kritikk også mot deler av det som har skjedd i løpet av krisen, og særlig knyttet til spørsmål om beredskapen i forkant av krisen. Og det er ingen tvil om at krisen har satt eldreomsorgen på prøve. En stor andel av dødsfallene har skjedd blant beboere på sykehjem, og det har vært ukontrollert smitte mange steder. Vi kan forvente diskusjoner om helse- og omsorgstjenestene i tida fremover. Det er nedsatt utvalg for å granske beredskapen, men det vil bli diskusjoner om eldreomsorgen. Hvordan skal den rigges for å tåle en mulig ny krise? Herunder, hva slags bemanning, hva slags kompetanse, og hva er den riktige balansen mellom offentlige og private tilbud? Og det er diskusjoner om lønnsnivået. De som har stått i front under korona, tjener de egentlig nok? Det har vært diskusjoner i oppgjørene allerede i Norden om å lønne deler av arbeidsmarkedet mer enn frontfaget tilsier. Og det kan jo være noe som både i spenning mellom privat og offentlig sektor, og som kan rokke frontfagmodellens legitimitet. Og når det gjelder ytelsesiden av velferdsmodellen, så har den også vist sin verdi under krisa. Det er viktig med sykepengeordninger og ledighetsforsikringer. Samtidig har ikke alle vært like godt dekka, de har også vært synlige, og det har vært nødvendig med ekstraordinære tiltak for noen grupper. Fremover, helt sikkert diskusjoner om velferdsytelsene. Skal man la noen av de tiltak man nå har iverksatt bli varig tiltak, eller skal man tvert imot kutte i ordninger? Det kan også bli diskusjoner om helt nye velferdsytelser, diskusjonen om borgerlønn har kommet opp i flere av de nordiske landene, og vi må diskutere velferdsstatens utvikling i en situasjon hvor det helt sikkert blir kamp om midlene. Alle har hatt store utgifter i forbindelse med krisen, og vi har lavere skattenivåer nå på grunn av permitteringer og ledighet. Så det blir helt sikkert spennende diskusjoner fremover om hvordan vi skal klare å bevare og videreutvikle velferdsstaten. Og samtidig
så skal vi, mens vi da sikrer oss etter krisa, skal vi også ha den grønne omstillingen. Og krisa har synliggjort at det er stor handlingskraft til å omstille seg raskt i Norden, men det blir diskusjoner om vi skal velge mellom jobb eller klima, hvis det er et valg, det er man uenig om. Om det vil bli endringer nå som følger at vi har blitt mer digitale, reiser mindre, som gir større støtte til grønne verdier. Og om man kanskje nå må diskutere en ny grønn flexicurity-modell, hvor man øker ledighetstrygdene og ledighetsordningene og har flere kompetansetiltak for å øke omstillingsmulighetene. Så, siste, hvordan vi klarer oss gjennom koronakrisa vil først og fremst avhenge om vi klarer å håndtere mange utfordringer samtidig. For det blir ikke bare koronakrisen som er problemet, det er mange utfordringer nordiske landene skal løse samtidig. Klarer vi å finne løsningene i et trangere økonomisk handlingsrom? Og klarer vi å bruke alle verktøyene i modellen som en arbeidsmetode? Klarer vi å sikre at alle dekkes av modellen, både i arbeidsliv og velferdsstat? Og klarer vi å komme ut av krisa uten økt ulikhet og dypere skillelinjer? Det er utfordringen i månedene fremover, så vi gleder oss til å høre hva politikerne og partene mener om dette. Takk for oss. Koronakrisen har ført til at utslippet av karbon det falt med 17% i verden i april. Og på årsbasis kan det ha vært et fall som tilsvarer 7% redusert karbonutslipp. Og mange har pekt på at vi nå kanskje har en unik mulighet til å gjøre endringer. Og mitt spørsmål er, klarer den norske modellen å håndtere en smertefull og rask omlegging? Eller må vi ta dette gradvis og gjøre det mer forsiktig? Det er et vanskelig spørsmål, men vi kan jo se om du har noen tanker om det i hvert fall. Ja, nei, jeg tror vi må gjøre begge deler. Vi må være forberedt på at omstillingen går raskere enn oss kanskje både synes er behagelig og ville foretrekke på enkeltområder. Og så altså det at modellen, en sterk modell ville i hvert fall være garantien for at oss lykkes. Det motsatte ville være mye verre. Og jeg tror på ingen måte at oss skal tilbake dit oss var. Oss skal møte fremtiden med det viktigste å få folk i jobb på en ny måte. Og da tenker jeg to viktige stikkord er digitaliseringen, omstillingen som er helt nødvendig i arbeidslivet fremover. Det hadde kommet uansett, men det kommer raskere nå. Og så er det kravet til klimautslipp. Hvordan nå skal klare å nå Parisavtalen. Og summen til det er en sterk stat som må være med og bidra til det, at den omstillingen skjer raskt nok, men også at den klarer å få med seg arbeidstakere og holde sysselsettingsgraden høy. Og vi har jo sett det nå gjennom krisa. Det har jo vært ropt etter staten. Statlig eierskap, statlig finansiering, staten inn på investeringssida. Og det tror jeg også er helt nødvendig fremover. Og riktig at staten i mye større grad går inn for å klare den omstillingen i industri, i næringsliv raskt nok. Så jeg tror den kan bli smertefull, men den er også nødvendig uansett, fordi vi skal ha et nytt og grønt næringsliv i årene som kommer. I juli så ble EU-lederne enige om en krisepakke som blant annet innebærer felles låneopptak i EU. Og noen har pekt på at EU går i en mer føderal retning. Spiller dette inn på muligheten til å bruke staten, og får vi en mer sentralstyrt politikk og kanskje også en sentralstyrt arbeidsmarkedspolitikk i EU-området, og som også vil influere Norge gjennom EØS? Vi behöver göra mer gemensamt. Det är just grönomställningen. Där tror jag också att staterna kan gemensamt spela en stor roll. För vi kan inte bara lägga ner kolgruvor i Polen utan att erbjuda någonting annat. Vi kan däremot satsa, staten Sverige till exempel satsar ju också en hel del pengar när det gäller att utveckla grön omställning. Scania och Volvo har visat upp sina elektrifierade lastbilar, vi tar fram stål utan kol och så vidare. Och där kan vi göra mycket mer gemensamt tror jag, både i Norden och i EU. Men om det är så att vi inte lyckas att förhindra att EU fattar beslut som vi tvingas att införa
till lag i Norden, då riskerar vi den modellen som vi har, vilket är, det skulle vara förfärligt tråkigt. Vi vill ju att fler ska ha den här uthålliga ekonomiska tillväxten, vettiga levnadsvillkor för alla och en demokratisk inkludering. Och då tror jag inte så att vi ska ta världsherraväldet ifrån Norden, men vi ska visa på att det är vår modell som levererar, och if it's not broken, don't mend it. Tack ska du ha. Peggy Eisen, Følsvik, det ble snakket her om grønt skifte, nye bransjer, men koronakrisen har vel kanskje også vært med å ødelegge noen bransjer, og er det en fare for at de endringene som kommer dels som følge av krisen, vi har fått hjemmekontorer, vi har begynt å jobbe mer digitalt, fører til sprekk i bransjer og sprekk i de organiserte arbeidsmarkedet på den måten at man får arbeidstakere som jobber mer som selvstendige, og sånn at det kan bli vanskelig å opprettholde organisasjonsgrad og et organisert arbeidsliv? Ja, jeg tror jo kanskje at det denne krisen først og fremst har vist oss, det er jo at man på en måte har fått satt et forstørrelsesglass på de utfordringene som vi har i arbeidslivet vårt, eller som vi hadde før denne krisen traff oss, og synliggjort mange av de utfordringene som vi har sett over tid, for eksempel det med synkende organisasjonsgrad. Det er ikke sånn at vi har hatt et ras i organisasjonsgraden, men vi har hatt en liten synkende tendens over de siste årene. Det henger jo også sammen med at vi nå her i Norge over to stortingsperioder snart har hatt en høyre regjering som slett ikke har hjulpet oss til å bygge den organisasjonsgraden, selv om de er veldig glad i å vise frem modellen og resultatet den gir oss, for eksempel i en sånn krise som vi nå har hatt, så savner vi den drahjelpen som vi må ha også fra regjeringen for å holde organisasjonsgraden høy og for å bygge opp under modellen vår. Men vi har jo sett at vi har hatt en økt tilstrømming av medlemmer gjennom denne krisen, men det er klart at hvis vi skulle bli stående i en situasjon med høy arbeidsledighet, så vet vi jo også av erfaring at da går jo også vårt medlemstall ned, ikke sant? Og det som er en utfordring for oss, og som har vært det hele veien, er jo at i de sektorene som også nå har blitt rammet hardest av denne krisen, så er organisasjonsgraden lavere, og også dekningen av tariffavtaler, som jo er vårt viktigste redskap, også sammen med tillitsvalgte, for å kunne bygge et godt organisert arbeidsliv, også innenfor disse bransjene. Men jeg tror jo også at til og med Høyre-regjeringen har sett nytten av partssamarbeidet for å få oss gjennom denne krisen, selv om vi, som Kjersti sier, har vært nødt til å gå til Stortinget og til våre venner på Stortinget for å få på plass de ordningene som måtte til for å treffe arbeidsfolk spesielt. Og jeg tror det også har vist oss hvor viktig det politiske beinet til arbeiderbevegelsen er, uten at vi har noen som skjønner arbeidsfolk sine utfordringer, også i viktige posisjoner i politikken, så klarer vi altså ikke å opprettholde og videreutvikle denne modellen vår. Anton Rønholm, kan jeg spørre deg, vi kan tenke oss at koronakrisen har ført til endringer i holdninger, endringer i arbeidslivet som vi var innom nå med bransjer og som er spesielt rammet, men kanskje også i det økonomiske og politiske fundamentet for velferdsstaten. Ser du noen utviklingstrekk som truer den nordiske modellen, eller mener du at mulighetene faktisk er større? Du var inne på det innledningsvis, at dette er kanskje en krise som også gir oss muligheter til å utvikle et bedre trepartssamarbeid. Ja, så klart finnes det muligheter. Som sagt, så det som det nordiske velferdssamhället er oppbygd, så det finns mycket som skapar resiliens, just den sociala tryggheten,
den välfärden som vi har, den fungerade hälsovården, skolesektorn och det hela, som man väldigt ofta inte talar om när man talar om resiliens, och då talar det om liksom militär eller liksom intern säkerhet, men faktiskt det som vi skapar säkerhet är ju annorlunda system, och det ska vi komma ihåg. Men samtidigt nog, så om vi tänker på de senaste årtionden, så även i de nordiska länderna, om vi tänker på den här Gini-koefficienten, så har vi ju större inkomstskillnader än tidigare. Så att den globala tendensen har varit mot en annan riktning. Och där i, som sagt, om vi kommer ut ur den här krisen bara på tanke, med tanke om de offentliga finanserna och olika skattesänkningar och det ena och det andra, så kommer vi nog se stora problem. Men vi har nog också en stor möjlighet, i och med att människorna, jag tycker att det finns en ökad solidaritet i samhället som en utgångspunkt för vår politik, åtminstone. Men vi måste vara, som sagt, så vi måste vara väldigt modiga i det som vi gör, och också kräva på det internationella planen när det gäller skattekonkurrens och dylika åtgärder. Så att vi måste gå fram, för vi kan inte göra det här liksom ensam heller. De nordiska länderna, vi är ju alla exportbehängiga ekonomier, och så att den världsmarknaden kommer att påverka också även oss, och då får vi hoppas på att det blir att väljarna är smarta, till exempel i USA om en månad. Tack ska du ha. Det går mot slutten här, tiden löper. Jag vill gärna avsluta med att spöra Jan Juel Christensen om vad som är du upplever som särskilt viktig i trepartssamarbeidet. Alle de nordiske landene har kjempet, om en litt på ulik måte, for å begrense skadene av covid-19. Og vi har hørt at trepartssamarbeidet har vært levende i den situasjonen i alle de nordiske landene. Er det noe du vil trekke frem som særskilt viktig her til slutt i dette samarbeidet? Jamen, jeg synes, som det er fremgået for flere af de andre, at det, der har været og er helt unikt lige nu, det er jo, at man netop taler sammen, og man taler sammen om at finde fælles løsninger på det. Og jeg synes, at noget af det, som man kan se fra dansk side, vores regering, for os var det jo helt naturligt, da man blev ramt af denne her, og man kunne se, hvordan det kom til at påvirke økonomien, og sætte sig ned med arbejdsmarkedets parter og lave trepartsaftaler. Vi er nu oppe på at have lavet 8 trepartsaftaler siden midten af marts måned. Og det er jo aftaler, hvor man også diskuterer andre spørgsmål end lige det her. Det er for eksempel, det er naturligt også at diskutere, hvordan laver vi et kompetenceløft, altså hvordan sikrer vi, at når vi nu står her, at så bruger vi også nogle af de midler til at sikre kompetenceløft. Det er, som andre har været inde på, hvordan sikrer vi, at vi også dirigerer det over i en økonomisk, eller en grøn retning, så økonomien også bliver mere grøn, og investeringer fokuserer mere på det grønne. Og så synes jeg, en sidste ting, jeg vil nævne, som vi har gjort i forbindelse med en af aftalerne, det er jo at sige, at en kompensationsordning kan som udgangspunkt ikke gå til virksomheder, der har base i skattely. Og det vil sige, at vi tager også andre politiske, der er vigtige politiske prioriteter for os som socialdemokrater med ind i det her. Så det, jeg synes, der er særlig vigtigt, og som vi skal holde fast i, det er selvfølgelig at tale sammen og bruge modellen. Vi skal også tale den op rundt omkring i vores lande. Men vi skal også tage nogle af de andre politiske prioriteter, vi har med ind i det her, og sikre sig, at vi også kan tale om dem og bruge dem til det. Vi har også udvidet fradraget for forskning og udvikling for virksomhederne, sådan for at sige, jamen i en situation, som vi er i nu, så er det utrolig vigtigt, at man stadigvæk tænker langsigtet og begynder at forske og udvikle. Så det er bare nogle af de elementer, som også er vigtige i relation til det.